En far. En far. En far. En mor. En mor. Bror. Bor. Bror. Mor. Mur. Mor. Mor. En mor. En far og en mor. En far. En bror. En far og en bror. En søster. Mor. Bror. Kaffe. Øl. Takk. Søster. En søster og en bror. En. Søster. En. En søster og en bror. Bror. En bror og en søster. En. En bror og en søster. Og en søster. En bror. En søster og en bror. En søster og en søster og en bror. Bror.